På det da. Kan du gjøre. Ja, da stender oss altså her på Myklebust at vi støtter Stor Rasmus. Og det er jo da på historisk grunn, for det var jo her han kjøpte to gårder og slo sammen til en i 1614. Kom da ifra Sunnmøre, sannsynligvis fra Vartdal på Sunnmøre, etter å ha vært i nederlandsk og lågstjeneste noen år. Og fra denne gården så brukte han også Hareidburet som et utgangspunkt for å kikke etter oppdrag som los. Og da var han jo i sterk konkurranse med losene på Røssok. Og når han kommer da ut i 16-20-åra så begynner han å fylle litt med på futene og hva det var de kravde inn til skyld. Og lesekyndige og regnekyndige som han var, så fant han ut at futene de kravde inn for mye. Og kravde inn med for store mål og så videre. Og han kom så langt at han fikk mange underskrifter på et klageskriv, som da ble sendt til lensherren i Bergen. Og han fikk også medhold i klagene mot disse futene. Så det var den første seieren hans, Stor Rasmus. Senere så kommer det uår både på Hareøya og på Sunnmøre og Romsdal. Og det ble verre og verre å betale skylda til disse futene. Og da i den situasjonen så tar den velstående bonden Rasmus Engelbrektsson Myklebust, han tar å betale skylda til flere av disse bøndene. Og han adopterer også flere husmannsunger. Og i den situasjonen så kommer han også i mange konflikter med embetsmennene, de danske embetsmennene. Spesielt da futen på Giske, som da hans administrerte Giskegodset. For denne gården til den store Rasmus her, han hører til Giskegodset. Så at de skulle betale skyld til futen på Giske. Og når vi da kommer frem til 1650, så hardner det til, og da går han i bresjen for et opprør mot både kongen sin fut, Nils Knag, og Giske Godset sin fut, en mann som heter Henning Hansen Smith. Og da får oss et 10 års tid med agitasjon, der han Rasmus da gjeng i bresjen for et opprør mot disse kongelige embetsmennene. Og han reiser også 4 ganger til Kristiania, til København, og 2 ganger til Kristiania for å sende inn sine klagemål med underskrifter fra veldig mange bønder herifra, til da kongen og kongen sine representanter. Han ble fengslet 2 ganger for denne oppstanden. Og den aller siste gangen så gjenger det nesten fryktelig gale mellom. Og der, de som da er interessert i å vite hvor det gikk med til slutt, så kan jeg jo da prøve å finne ut litt av det i denne boka som jeg da skrev, som heter Rasmus Rebellen, som da bygger på de opplysningene som er om da Stor Rasmus.